For å flytte HP Smart tankskriveren til et annet sted på kontoret eller hjemme, slår du av skriveren og kobler deretter fra alle ledninger. Hold skriveren i vater når du flytter den. Sett den på en jevn overflate og koble deretter til ledningen igjen. Når du vil frakte skriveren utenfor hjemmet, slår du av skriveren og kobler deretter fra alle ledninger. Åpne dekselene for å få tilgang til vognen. Skyv ned den blå låsen på vognen for å åpne den. Hvis du fortsatt har originalemballasjen for skriveren, kan du finne pappsikringen som var på innsiden av frontdekselet og skriverhodetilgangsområdet. Skyv den største av de to sikringene inn i vognbanen for å forhindre at vognen beveger seg. Hvis du ikke har originalemballasjen, kan du bruke et stykke papp eller sammenrullet avispapir. Teip pappen til skriveren før du lukker dekselene. Fjern eventuelt papir og senk deretter innskuffen. Plasser skriveren i en stor plastpose med fronten av skriveren vendt mot baksiden av posen. Plasser skriveren i originalesken med fronten av skriveren vendt mot bunnen av esken. Hvis du ikke har originalesken, kan du plassere skriveren i en eske som er lik i form og størrelse. Hold skriveren i vater mens du flytter den for å forhindre eventuelt blekksøl. På den nye plasseringen tar du skriveren ut av esken og posen, åpner dekselene og fjerner deretter pappen. Trykk den blå låsen ned for å lukke den, og lukk deretter dekselene. Koble til strømledningen og slå deretter på skriveren. Koble skriveren til et trådløst nettverk eller bruk en USB-kabel og fortsett deretter å skrive ut. Klikk på spillelistefanen i YouTube for å finne HP-videoer på andre språk. Og søk etter andre offisielle HP-kundestøttevideoer på kanalen vår.